Da gir jeg ordet videre til EDGAR HERTWICH, som vil presentere hovedfunn fra rapporten. EDGAR er da professor og international chair I industriell økologi ved NTNU. Vær så god, EDGAR. Det en glede å presentere rapporten her. Takk for introduksjonen av både meg og ressurspanelet. Så rapporten handler da om hvordan vi kan redusere utslipp av klimagasser gjennom økt materialeffektivitet. Og jeg har vært en av hovedforfatterne og har ledet arbeidet med rapporten. Så, hvorfor ser vi på materialer? Det jo ikke ofte at vi hører om materialer når vi snakker om klima. Og det fordi historisk sett så har materialer vært en forholdsvis liten kilde til klimagassutslipp. Men produksjon av materialer har økt raskere enn produksjon av andre varer, og det veldig vanskelig å redusere utslipp fra materialproduksjon. I 2015, som mine beregninger viser, stod materialproduksjon for 11,5 milliarder tonn drivhusgass, og det tilsvarer omtrent en fjerdedel av globale utslipp. De viktigste materialene I forhold til utslippsproduksjon av jern og stål og andre metaller, sement og andre mineraler som mest brukt som byggematerialer, og plast og gummi. Disse materialer som jeg nevnte ikke lett å dekarbonisere, gitt at en del av utslipp ikke knyttet til energibruk, men knyttet til prosessutslipp, for eksempel I reduksjon av jernmalm. Og anlegg tekniske systemer finnes som kan muligens redusere disse utslipp, men det forventes at det tas enda 15 år til dem var kommersielt. Imidlertid den eneste måte å redusere utslipp fra materialproduksjon og redusere bruk av materialer. Vi har letet etter muligheter å gjøre det. Vi har sett på 7 ulike strategier gjennom livssyklus av produktene for å redusere både bruk av materialer og skifte fra miljøuvennlige utslippsintensive materialer til mer miljøvennlige materialer. Det første da å designe lettere produkter, så å bruke mer miljøvennlige materialer. Å øke utnyttelsen av materialer ved å redusere avfall I produksjon av produktene. Å bruke produkter mer effektivt, så at vi trenger færre produkter. Og forlengre levetid av produktene, slik at vi kan redusere produksjon. Og gjenvinne og ombruke deler av produkter, for eksempel som erstatning, og øke resirkulering av materialer ved slutten av levetid til produktene. Så det de strategiene som vi har sett på. Og som introduksjon, dere vet at seminaret fokuserer på bolig og bil. Hvorfor gjør vi det? Det da bygg- og anleggssektoren som står for omtrent 40% av materialbruk målt I utslipp. Og det boliger klart det viktigste produkt ut av bygg- og anleggssektoren. Og så enda 40% knyttet til vareproduserende industri, og har bil det viktigste enkeltprodukt som dere ser her. Så disse produkter trenger store mengder materialer I sin produksjon, men gir viktige tjenester til samfunnet, og derfor den interessant. Vi har undersøkt muligheter å redusere utslipp knyttet til bolig og bil I G7-land. Og G7 da de store industrialiserte land, og de har faktisk etterlyst denne rapporten her, derfor fokuserer vi på den. I 2016, hvis dere ser, var det meste utslipp knyttet til bolig, knyttet til produksjon av energi. Det meste som brukes til å oppvarme og energiforsyne boligen I drift. Men det var fortsatt en betydelig mengde som var knyttet til produksjon av materialer. Nå legger vi våre scenarioberegninger til grunn at vi på en 2-graders baner som innebærer at vi omstiller gradvis til
utslippsfri energiproduksjon og øke energieffektiviteten. Og i 2050 forventer vi da at det gir en betydelig reduksjon i utslipp knyttet til bolig, og at det kan ytterligere reduseres med 35% når vi bruker disse materialeffektivitetstiltak. Og dere ser her at den største reduksjonen er faktisk reduksjonen av bruk av materialer, men det er også en betydelig reduksjon i energibruk. Og så for Kina og India er jo bildet litt annerledes. Her har vi større takt av utbygging av nye bolig, og så har vi mindre energibruk i eksisterende bolig, blant annet fordi du trenger mindre oppvarming. Og så ser vi også at vi forventer en reduksjon av utslipp frem til 2050, men ikke nok for å gå ned til, null som vi bør. Og her kan disse 7 strategiene levere en reduksjon med hele 60% av det gjenværende utslippet i 2050. Så det er en veldig betydelig reduksjon. Hvis vi går tilbake til G7-land, så ser vi har oppført hvilke strategier som bidrar mest. Og det er jo helt klart en mer effektiv arealutnyttelse, og det betyr å bygge mindre boliger, som gir den største effekten. Videre er det økt resirkulering og å bruke tre i stedet for betong som bygningsmateriale, som er viktig. Hvis vi nå går til biler, så situasjonen har egentlig på noen måte sammenlignbart. Det er mest utslipp knyttet til drift og mindre utslipp knyttet til produksjon, og spesielt til materiale i G7-land. Og det er blant annet fordi biler kjøres lenge, og det er store distanser, spesielt i USA, som står for 60% av utslippet her, hvor det kjøres omtrent 30 000 kilometer per år. Så det er mest utslipp knyttet til bruk. En skifte til elbiler og fornybar energi vil gi oss en betydelig utslippsreduksjon i 2050. Og så disse materialeffektivitetsstrategier som vi har sett på, kan redusere det med omtrent 40%. Og spesielt utslipp knyttet til materiale vil da være veldig liten. I Kina og India forventer vi en betydelig økning av bruk av bil, gitt den økonomiske utvikling som er tilgrunnelagt. Og så det kunne da reduseres med 35% gjennom de tiltakene som vi har sett på. Hvis vi går tilbake til G7-land, så er den største mulige utslippsreduksjonen her knyttet til samkjøring. Det betyr å være sammen i bil, og dermed bruke mindre, færre biler. Bildeling, å bruke bilen etter hverandre. Også bruke mindre størrelse bil. Og det med mindre størrelse bil har blant annet å gjøre med bildeling. Det som vi ser når folk leier bil, at de typisk leier mindre størrelse bil enn når de kjøper bil. Og derfor de fleste reiser har ikke behov for store bil. Og med bildeling kan du faktisk leie den bilen som du bruker til et hvert formål. Og det kan gi betydelige utslippsreduksjon. Så totalt sett ser vi for oss at utslippsreduksjonen er i størrelsesorden av 20 millioner tonn for G7-land og 36 milliarder tonn for Kina og India. Og det er betydelige mengder i forhold til mengdene som vi må ned til. Hvis vi vil holde oss innenfor Parisavtalens målsetninger. Nå skal jeg snakke litt om virkemidler. Vi har et eget kapittel på det, som min kollega Rit Livseth ved Yale Universitet har ledet. Og det er helt klart at det materialeffektivisering skjer ikke av seg selv. Det trenger politiske virkemidler, og det som vi har funnet ut at vi egentlig har et
ikke veldig bra forståelse av virkningen av disse virkemidler. Dermed også, trenger vi også en forbedring av hvordan virkemidler faktisk virker, om de reduserer utslipp eller ikke. Og vi har jo sett på i modellering om materialeffektive produkter gir klimagassutslipp, og det kan besvares med ja, men så er det spørsmål hvordan vi får innført mer materialeffektive produkter. For det første må vi ta hensyn til hele livssyklus til produktene når vi vurderer det, slik at vi skifter ikke problemer. Og videre er det det med evaluering som jeg har allerede nevnt, er ganske viktig at vi ser på hele skjeden når vi vurderer politiske tiltak og virkemidler. Dagens materialrelaterte politikk fokuserer jo sjelden på klima, og dagens klimapolitikk vanligvis overser materialer, så er det litt som ingen, det er veldig få som ser på det her, og det er viktig at vi ser på det. Materialrelatert politikk ofte sikter på å behandle avfall, og det er ikke den fasen som er viktigst, det er faktisk produktdesign og produktsystemet og økonomiske insentiver som er viktigst. Byggeforeskrift er et eksempel på et virkemiddel som påvirker design av produktene. I forhold til bolig så har vi, ser vi at det er mange insentiver i dag å bygge stort, og dermed å ha dårligere utnyttelse av arealer. Historisk sett har arealplanlegging vært viktig, og veibygging til å støtte bygging av eneboliger på store tomter. I dag har vi ikke lenger den type arealplanlegging, i hvert fall i Norge, men det er et skattesystem som gir betydelige insentiver for å investere i store boliger og fritidseiendommer. Og det er egentlig noe som vi må gjøre noe med. Men det er også andre virkemidler som jeg har nevnt, som er viktige. I dag ser vi at det er lite skatt på råmaterialproduksjon, men det er flere subsidier. Og det er ikke riktig. Myndigheter kan gjøre noe gjennom offentlig anskaffelse og omstille det til mer materialeffektivitet, for eksempel ved å etterspørre sertifisering av sine egne bygninger, og det vil da bety for eksempel BREEAM i Norge. Det finnes, altså en av de tingene som vi håper oppnår gjennom rapporten er jo at landene tar inn materialeffektivitet i sin klimapolitikk. Og da ser vi allerede eksempler i India, Kina og Japan hvor det har skjedd. Med dette må jeg oppsummere min rapport og se at det er store potensialer til å redusere utslipp gjennom materialeffektivitet. Takk.